Nå kan jeg fortelle deg at den der søvnen de torner rose over 100 år eller noe sånt, den er ferdig, den er over. Nå er tiden for å våkne opp og virkelig ta dette tilbake. Finn ut av, vær nysgjerrig på hvem og hva du faktisk er, og hvilke fantastiske krefter du har. Og det er nettopp disse endringstidene vi er i nå, som er den store drivkraften, tennstarteren, til å si, hei, nå er det på tide å tenke nytt. Gjøre på nye måter. Jeg heter Trude Dybendal, og ganske nylig så kom jeg ut med en ny bok, Medaljens innside. Finn din indre balanse og skaperkraft. Og det er ikke tilfeldig at denne boken kommer ut nå i disse store endringstidene. Kort sagt så handler denne boken om hvem og hva du er som menneske, hvilke fantastiske indre ressurser du har, som du, som veldig, veldig mange andre, nok ikke lærte om fra du var barn og opp igjen og oppvekst. Så disse evnene og alt du er, har gått noe i dvale, slik Tornerose havnet i dvale. Medaljens innside er dedikert følgende. Til mine kjære sønner og andre unge mennesker som fortsatt har langt mer igjen av livsreisen enn dere hittil har tilbakelagt. Til deg som har reist et godt stykke vei, som er nysgjerrig, og kjenner at her fortsatt er mye å oppdage, lære og oppleve. Og til deg som søker noe nytt, som ønsker å snu på noen steiner og oppdage gullet på din egen innside. Måtte medaljens innside både tilfredsstille nysgjerrigheten og pirre den videre. Jeg ønsker deg en fantastisk god reise videre gjennom livet ditt. Og det er mitt høyeste ønske at denne kan bidra for deg til nettopp.